blir sittende på huk etter den duellen. Må han ut igjen allerede da. Her Diskerud. Jensen! Mike Jensen med en kanon! Skårer for Rosenborg på vakkert vis. Den nye danske. Har du sett for en skåring? Det bra slått. Der nettopp Reginussen, så blir han rivet ned der. Og så redning på streken. Og så sitter den I mål fra Mikke Dorsin I sin tippeliga-kamp nummer 200 for Rosenborg. Det måtte komme, og det kom. Ikke på den første, ikke på den andre, men på den tredje avslutningen her. Velger nå å se. Til Dorsin. Svensson. Kommer Dorsin igjen. Dette nydelig overlapp! Det jo praktfull! Praktfull! Praktfull fotball av Rosenborg! Det 20 blank I stilkarakter ut fra hoppkanten. Ja, det sterk jobbing og sterk bevinning. Og der Dorska! Og så det 3-0 for Rosenborg! Jubler ikke Borek Dorskal. Vet ikke om det en liten markering I forhold til at han var benket fra start av. Men når Dorskal med den presise foten kommer I den posisjonen. Elsker å utfordre. Hurtige finter. Flott repertoar. Chibike. Trekker han innover, tar med seg Tariq Elionossi. Mikke Dorsin, Mikke Dorsin! Har du sett på maken? Hvilken jubileumskamp for Mikke Dorsin! Og hvilken chip igjennom fra Tariq Elionossi. Det Ikke kommer forbi Per Egil Flo. Ja, så bruker Flo for lang tid, roter det til. Jonas Svensson får slått inn, og der muligheten! Bang! 1-0 Rosenborg! Tobias Mikkelsen! Og dermed også danske nummer 2 I gang med skåringene sine for trønderne. En situasjon som kaptein Flo har kontroll på, men roter fryktelig til. Lyd av nødvendighet. På Gamboa. Vært frisk. Mikkelsen. Tariq stikker motsatt. Mikkelsen får ballen fram til Tariq Elionossi. Dorsin kommer I 100 på utsiden. Tariq Elionossi prøver på en avslutning. Og så Dahlin ute og bommer. Og så det 2-0. Nicky Bille. Nå går det veien for danskene. Det går veien for Rosenborg. Så jo ikke ut at det skulle bli noe som helst ut av det. Sogndal. Rosenborg vært klart best her, og Diskerud vinner den 50-50-duellen. Og så avslutningen, og så det selvmål her! Ut på returen! Sitter han til 3, Jonas Svensson! Alt går inn nå! Dahlin oppgitt vanligvis solide, bastante Sogndal-forsvaret. Holden inne helt ned til Mikkelsen, som litt pushet der mot Valsvik. Snapper Rosenborg den. Ville Dorskal på utsiden. Går innover. Her kommer Tariq Elionossi. Da skal vi være 4! Og det det! Og de fikk kontringen sin! Rosenborg 4-0, Tariq Elionossi. Det løsner skikkelig. Følger opp triumfen på Lerkendal sist. Frisparket. To mann I startmuren. Starter bevegelsen inn I feltet. Der kommer frisparket. Og så avslutning! I mål!
Erik Eliodosi. Dorsin mot Killen Toft. Fin ball til Mix. Og så... For en scoring! Slipper jo enkelt til der, og Per Morten Kristiansen irritert. Men Rosenborg for alvor tilbake I matchen. En perle fra Mikkel Diskerud. Passninger I lengderetning. Kybikke. Blir det trangt for Rosenborg, men Dorskal kommer seg gjennom. Fantastisk av Dorskal! Og på returen det Tariq Elionossi. Ålesund-spillerne kikker ut og lurer på om det ikke offside. Det det ikke, og Rosenborg tilbake I matchen. Et øyeblikks magi av Borek Dorskal. Ja, strålende gjort fra feilvent til... Her kommer Rosenborg med rom Mikkelsen, så legger han tilbake til Kibike, ja. Og Rosenborg slår tilbake på Color Line! John Kibike, innbytteren, den som gjør det! Og endelig, de har vært hardt prøvede de siste ukene, og de har vært hardt prøvede I 70 minutter på Color Line, men nå ser det plutselig helt annerledes ut. Mikkelsen. Ja, så får den spredt I feltet, og der sitter han for Stefan Strandberg! U21-landslagsstopperen som tilbake etter sin hofteoperasjon, sender Rosenborg I føringen mot Tromsø. Tariq Elionossi. Og her skjer Elionossi gjennom, se på Tariq Elionossi! Det praktfull! Hvilken prestasjon! Kanskje den beste norske spilleren I 2012. Dette gjør han strålende I 2013. Hans fjerde mål I Tippeligaen denne sesongen. Selnes har ro til å slå en god passning til Tariq Elionossi som kan føre han I en kontring her nå for Rosenborg. Det fyller på med bra med spillere I boksen! Og så sitter han! Der får han ikke bildet! Det treffet han ønsker seg! Og den styringen han ønsker seg! Og så det 1-0 til gjestene! En perfekt tatt kontring! Rosenborg I de første matchene denne sesongen at de var veldig gode I gjenvinningsfasen. Det har de visst I denne omgangen også, sånn som og billig spiller Jonas Svensson der! Og så Elionossi! Teller opp! Banker I 2-0! Og det går hurtig I lengderetningen. Det sånn trønnerne vil se Rosenborg! Jadeko. Ikke samme klasse I tippeliga. Kommer Diskerud. Det glimrende! En fantastisk ball av Diskerud til Nicky Bille Nilsen! 1-0 Rosenborg! Danskens tredje feirer med Gamboa som ble pappa I morgentimene. Og her ser vi hva Mikkel Mix Diskerud bringer til den offensive midtbanerollen. Ja, det meget fortjent. Sass på 08 har vært forferdelig. Og her kommer dansken igjen! 2-0! Nicky Bille Nilsen show på Lerkendal!
to mål I løpet av ett minutt. Sarpsborg 08 går opp I limingen. Og det går mot et strålende 17. mai-tog I Trondheim. Der Perry måtte gå kanossagang for 8 år siden, da han sist var trener I Rosenborg. Eller Stefan Strandberg. Det blir Tarik Elionussi! Og han gjør det! Tarik Elionussi! Med sin sjette for sesongen! I sin fjerde kamp på rad plasserer den helt inne ved stolpen. Og ny Rosenborg-jubel på Lerkendal. Drøyt 19.000 ser Elionussi gå gjennom og skaffe Rosenborg straffespark. Et fenomenalt solo-ride av Tarik Elionussi. Alle muligheter nå til å sørge for at 17. mai-feiringen blir som forventet. Nicky Bille. To mål I kampen. Dette kan bli nummer tre. Og det blir det via stolpen til 4-2 for Rosenborg. Og det mild show. Å være Nicky Bille Nilsen og dansk I Trondheim I kveld. Strandberg og Reginiussen fremme. Der kommer skåringen på en dødball, og det kapteinen som tar ansvar, Tore Reginiussen. Ja, det vel litt typisk for et slikt oppgjør, hvor det har stått 0-0, det står og vipper, og at det på en dødball det skjer. Fredheim Holm synes Rosenborg langt over har forsvart seg bra. Tarik Elionussi har vært frisk etter han kom inn på. Svensson, rundt kommer Mikkelsen, åh! Hvilket deilig øyeblikk når Jonas Svensson limer ballen I krysset på Ullevål! Ja, det begynner helt bak I eget forsvar med en brytning og setter I gang spillet veldig, veldig bra. Ja, vi har sett Magnus Wolf Eikrem tidligere I dag prikke ballen I krysset. I Molde, og Jonas Svensson vil ikke være noe dårligere. Igjen det Tarik som drar opp, finner Svensson, og se den avslutningen! Mark Jensen, tilbake til Dortskal, trang. Mark Jensen smetter forbi allikevel, og så! Gjennomgang, nesten uten målsjanser, så det Rosenborg som skårer først. Mike Jensen med dansk dynamitt fra skrått hold. Bendiksen. Ja, snapper Mike Jensen. Den å se de rommene Tromsø etterlater seg her, det må Rosenborg vite å utnytte. Borek Dortskal løper nesten I veien for Nicky Bille. Og så Dortskal, og der da, kan trille den videre, så! Det en meget godt tatt kontering. Det blir store, store rom å angripe I for hjemmelaget. Ingen utpreget goalgetter, Mike Jensen, men her han I ferd med å sende Rosenborg videre I køppen. Herlig av Svensson. Gjør det eneste rette med Mike Jensen. Oi, Mike Jensen skårer! Man kan ikke si at det ufortjent for Rosenborg. To ganger skårer han I midtuken.
boka mot Tromsø I køppen. En betuttet Ronny Deila og en strålende happy Perry Hansen rett før pause. Mike Jensen 1-0 Rosenborg. Mot start. Det tyder på at begge de lagene kommer til å bli liggende bak Lillestrøm uansett hva som skjer på Lerkendal I dag. Chibike. Dodge-Karl, Chibike, for å så møste Origi den! Vi har skrytt av keeperen, vi har skrytt av Ølund og Origi, men her gjør det sistnevnte en gigantisk tabbe. Og dermed så demper Chibike den ballen I mål. En scoring naturligvis henter rett ut av Donald Duck når han først kommer. Mike Jensen. Se den ballen. Herlig kule fra dansken. Og herlig detalj av Mikkelsen som setter opp Christian Gamboa med en herlig halvflikk. Og så nesten selvmål Chibike! Åpent mål! John Chibike skårer igjen! Og da blir det akrobatikk på Lerkendal. Matchvinner mot Lillestrøm. Skåret mot Crusaders på torsdag fortsetter den gode trenden. Mens spillet ute, før Sødelund kampklar, så tar John Chibike ansvar. Stryginus på vei fram, vinner den tilbake. Chibike driller seg en, og der kommer den suser! Dodge-Karl prikker den til 2-0 Rosenborg! Chibike først, Dodge-Karl etterpå. De to spillerne som mange trodde var på vei ut Lerkendal-portene. De har gjort det for Peris lag. Som skikkelig I dytten og som på tabelltopp I øyeblikket. Gjør noe for å få litt energi inn I laget her, Rolf. For det ganske dødt det de har vært med opp med I øyeblikket. I stedet kommer Rosenborg og Daniel Berntsen. Går innover og kan skyte Daniel Berntsen! Ai, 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 ai! I sin første tippeliga-kamp fra start for Rosenborg! Gjør altså Daniel Berntsen sitt aller første tippeliga-mål, og det kunne jo ikke vært vakrere! På kvelden Rosenborg ser ut til å overta tabelltoppen fra Strømsgodset. Så står Daniel Berntsen for kveldens prestasjon! Men ikke frispark. Svensson I skuddposisjon. Her Sødelund! Fantastisk blokkering! Men det kjøven da via en mann, og her Bille Nilsen. Den godkjent. Rosenborg leder 1-0 I det sjette minuttet. Der får kramla inn den ballen, og feirer med synkronisert dans. Provosering for Heime-fansen. Ja, Brann vil jo ha frispark I forkant her. Det ser som setter opp Sølø, så det en fantastisk blokkering av Mojusov. Det vel der som først følger opp. Å vinne de første 9 Heime-kampene I løpet av en sesong, det har jo Rosenborg. En rekord Brann kan tangere I dag, men da må de også snure her. Og kommer Mike Jensen alene igjennom. Den iskald, og det 2-0! Fantastisk gjort av Mike Jensen. Ja, det strålende gjort av Mike Jensen, og Per-Ivar Hansen nevnte I pausa, som vi også, han var litt kald og rolig I overgangene. Og hadde godt passespill, og det ser vi Jonas Svensson. Så tar med seg ballen, kommer rettvent og venter bare på riktig bevegelse. Chibike inn I midten. Jonas Svensson vender opp, holder på ballen, stresser ikke og venter på løp. Ballen kommer til slutt, men da det for sent. Mille Nilsen for Rosenborg som kan slå kontra. Sødelund ligger inne fra for mål! Det strålende! Det 3-0! Dette kan langt på vei punktere kampen, og Sødelund skårer I sin tippeliga-debut for Rosenborg.
Och här sitter kontringsspelare för Trondheimslaget. Ja, det fantastiska övergång igen av Rosenborg. Branne mister boll I offensiv zon och ger ifrån sig allt för stora rum. Ville kommer och skruvar perfekt inlägg bak fyrern till Brann. Bra ut men det har svingat voldsomt då då I löpet av dessa 90 minuter. De kan först ha detta den här möjligheten här för Sørlund och Dodgekall och Chibike och därmed så har alla de tre som startar I angreppstrioen sörga för nettkänning 4-0. Ändrar det då sannolikt på Brannstadion. Ja, det var ju spörsmål där för matchen med de tre som egentligen liker var central för sammen föran och det var fint ett grejt svar med alla sammen och det är rullar och vinner upp är att det är två spelare som också går på löp man vill inte bara ha bollen I benen så man har haft en tendens I Rosenborg för Reginussen bra utfört av Reginussen och det är kaptenen som tar det hela och det fulla och det vackra ansvaret för Rosenborg det är rein och skär klasse det han gör Tore Reginussen Ja, strålende. Det midtstopper. Sogndal ligger lavt. Midtstopper tar med seg ball fremover. Vi snakker om å gå av en mann. Der går vi av en mann, og så tar han skuddansvar. Strålende utført. Tore Beckenbauer. Tobias Mikkelsen skal utføre et sak. Nordsjene saker bra etter innhopp med Mikkelsen. En litt annen spillertype innpå. De tre foran der nå. Rosenborg. Målesparket ikke veldig bra, men det blir mål av det likevel. Blir trillende rundt inne I feltet, den ballen, og så til slutt det som virkelig har vært en slitekamp for Nicky Bille og de andre, så får han ballen I målet. Ja, det vel, hvis jeg kan gjennom grunnen her på banen å være inne. Det bra slått, og der Reginiussen! Tore Reginiussen, han ikke blant de største, men han har en timing og en teknikk og en kvalitet som gjør at det står 1-0 til Rosenborg. Og vi har vært litt harde mot Tobias Mikkelsens dødballer så langt. Det en liten grunn til det. Det helt perfekt slått og løper seg løs Tore Reginiussen. Løp mye, Kamara. Begynner å se litt småsliten ut. Chibike. Som var fast bestemt på I vår at han ville vekk fra Rosenborg, og så har han plutselig livnet til igjen Chibike. Og fått tillit. Her Nicky Bille. Løfter inn I feltet mot Sødlund. Chibike! Se på John Chibike da! Når han hamrer ballen I krysset! Hvor skal dette slutte på Marillus? Kvelden skjønner statement, Peder, at du sa at det så ut som et godt bytte for 30 sekunder siden. Det går ikke an å gjøre bedre enn Chibike gjør. Oi, ja, nei. Spiller seg imellom. Svensson mot Mikkelsen. Klarer han den? Det gjør han. Kommer inn der. Og der det 1-0 til Rosenborg. Det Endelig Sørlund som får skåret, og det var et flott angrepp. Det læreboka, som jeg sier, til linja, tilbake. Og der det tidligere Haugesund-spilleren og gjør 1-0 til Rosenborg når det 12 minutter igjen å spille. Og for en gang skyld, bredde på ballside, start I bakrom. Så kommer Dorsin inn for å gjøre 2-1 og få ballen der. Og der satt den der I nesten. Jeg vil bruke ordet utrolig. Det Ville Nilsen som skårer, og det igjen altså ett minutt av tillagt tid. Ja. Merkelig målgest. Han tar av seg leggskinnet og driver og kysser det. Inno svingt hjørnespark fra Selnes. Der Oi, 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 så skårer Rosenborg! Og Alexander Sødelund!
Etter bare minuttet I Sandnes, en drømmeåpning for trønderne. Sandnes Ulf I øyeblikket med teamen på banen. Nytt hjørnespark, og så får den sprette der inne. Reginiussen! Og så Rosenborg tilbake! Han forsøkte seg på en brasse tidligere I matchen Tore Reginiussen. Her viser han igjen akrobatikk. Av høy, høy klasse. Dette I ferd med å bli en fantastisk fotballmatch. Og den kunne ikke McDermott hindre. Sødlund står der, også skal han gå for kraft. Siste ordinære minutt. Oi, kluss I vekslingene. Helland, der kommer frisparket! Pål-André Helland, Rosenborgs hjemvendte sønn med sitt aller første tippeligamål. Og det kan være så viktig! Enorm lettelse I RBK-leiren selvfølgelig. Dette har vært en helt utrolig fotballmatch. Solid og rutinert stopperspill av Reginiussen. Starter Mikkelsen og starter meget bra også! Det så bra av Tobias Mikkelsen! Perry har hatt tro på dansken hele veien. Sier at han starter og starter og starter. Han får ikke det. Skrytet han fortjener. Og her får han belønningen, Mikkelsen. Den smakte godt foran kjernen. Ja, det begynner med Hamed Allah som mister ballen I offensiv zone. Blokkert av Mike Jensen. Slurver Latif for litt. Da overtar Sødlund. Ikke billig ute til høyre. Kommer med spillere på løp inn I feltet. Nicky Bille drar unna en mann, drar unna to. Så legger han til med venstre. Nicky Bille! Med muggent ansiktsuttrykk startet han på benken. Kan man gjøre det vakrere? Og han gjør alt selv der, Nicky Bille. Sitt åttende tippeligamål. Rosenborg igjen viser mesterkvalitet. Ja, det herlig. Nicky Bille drar seg inn, drar bort en, drar bort to og klinker til med venstrebeinet opp I krysset. Mikkel Iskru. Jensen får litt langt foran seg. Mark Jensen til Schibike der da! 1-0! Ah, Rosenborg inn I en ekoperiode. Og så tar de ledelsen. Flott kombinasjonsspill igjen nå med midten, ender med Schibike-skåring. Inn fra venstre, ofte skytfallet en fantastisk skuttfot og en frisparkfot, så... Han liker seg vel ikke så godt ute på høyre. Fint der av Rosenborg, slik de vender spillet. Dorsin, hele tiden har han vært offensiv, og det meget flott gjort. Mikkelsen. Det Mikkelsen som skårer, og ikke bare Mikkelsen tar vi med på blokka vår her, men forarbeid, og Mikkelsen skårer. Han gir da Rosenborg 1-0 etter 35 minutter. Et veldig fint angrep, og Per Morten Kristiansen hadde ingen mulighet. Så. Og der en stor mulighet, og Rosenborg opp I ledelse med 2-1 med Nicky Bille Nilsen. Jeg tipper Mike Jensen letta. Han får vel en målgivende på den. Han kom på et bra løp og slår inn, og litt heldig at han går frem til Nicky Bille, men en letta Nicky Bille, og ikke minst... Selnes prøver å finne alternativ. Mikkelsen stikker uten å få ball, så går Ole Selnes. Så kan han tre gjennom. Ut på kant, Bille inn foran. Der! John Schibike! 1-1 I Sarpsborg! Var et strålende angrep.
Innbytter Ole Selnes skal ha mye av æren. Mark Jensen. Rosenborg fortsetter å angripe. Her Helland, og Helland banker i 2-1 til Rosenborg! Og så har trønderne snudd det! I løpet av noen få minutter. Tilbake av Nicky Bille der mot Ovello. Går han til dørlinja denne gangen. Det et godt innlegg, og så Mathisen der, og så kommer skåringen! Så kommer skåringen ved Jonas Svensson! Igjen så skårer de avslutningen av en match. Rosenborg og ellevill feiring sammen med supportere. Ganger har Rosenborg vunnet med ett måls margin på bortebane. Selnes og Rosenborg overgang, og der strekker vikinglaget. Selnes har spillere med seg, og det bra spill til Tobias Mikkelsen. Ingen offside! Der! Søderlund bruker to berøringer! 1-0 til hjemmelaget! Og de får en tidlig scoring, og det akkurat det Per Joar Hansen selvfølgelig hadde ønsket seg. Kampen Rosenborg må vinne, så leder de før det spilt 9 minutter. Og se på Skjelvik, og han har stor fart. Så spiller han Mikkelsen! Du store min! Et utrolig driv fra Jørgen Skjelvik, som har sett gamle klubben Stabæk rykke opp til tippeligaen i dag. Og her gjør han jo hele jobben for Tobias Mikkelsen, og Rosenborg leder 2-0. Starter det hele spillet vekk, og så feier han bare forbi vikingforsvaret. Rosenborg vinner den tilbake i returrom. Kaboa løfter fram. Reginiussen blitt igjen der oppe. Reginiussen header ned. Chibike på halsbrett! John Chibike! Hvilken vanvittig vakker scoring! Og Rosenborg får det tidlige målet. Det de ønsket seg aller, aller mest. Og setter umiddelbart press på Strømsgodset. Og her glipper det for Lillestrøm. Søderlund! Og Rigi Svensson når vel ikke den. Og så Chibike! En fint der, Chibike! To fint der! Og så reddes det! Jensen! Mike Jensen, 2-0 Rosenborg! Et vanvittig trykk fra gjestene. Rosenborg lukter gull! Kjempetap og mister kontroll der, selvfølgelig. Origi kommer ut, så hadde jo Lillestrøm mulighet til å klarere den. Klareringen havner og Skibike, som driller og driller, skyter, blokkerer. Så kommer Mike Jensen og får den forbi 2-3 Lillestrømmere og prikker den i hjørnet. Og det der seriemesterskapet ryker da. Se på Jonas Svensson. Mange Rosenborg-spillere der inne. Og på retur rett over Søderlund, Skibike! Smeller i 3-0! Og herre, de får en liten Chibike-dans på Råsund. Han har vært king. Og ingen skal si at ikke RBK har gjort den jobben de skulle i den siste serierunden. Det bare det at det har Strømsgodset gjort også.
Dermed John Chibike, Rosenborgs tippeliga-toppskårer denne sesongen. Og Rindarøy som knapt skårer, har altså ført Bolde I ledelsen. Og bare for å nevne det, her kommer skuddet, og det går I mål! Det Mikk som skårer, og det 1-1. Bare vel minutt etterpå skårer Mikk, og vi har fått den opptakten vi skulle ha. Og dette var I hvert fall ikke noe keepertabbe. Det var et skudd klistret omtrent oppe I krysset. 1-1 på Ullevål. Se her Mikkelsen og driver triksen litt og legger den ut til Diskerud. Som lapper til I motsatt kryss, en fantastisk scoring, og skulle til å si det, Arne, at har en nøytral tilskudd. Vi får vel ikke noen kort variant. Vi får den innoverskuddet, og den går I mål, og Rosenborg leder med 2-1, og det Tore Reginiussen, midtstopperen, som scorer. 2-1 Rosenborg etter en dødballsituasjon. Får så vidt luggen på den der, og... Det blir spennende å se på reprisen her også I forhold til om Molde har noen på bakre stolpe. Den glir inn I lengste hjørnet for Ølund, og litt surt for Molde etter den store sjansen I begynnelsen av noen gang.